Idrettsglede presenteres av Scandic Maritim, Sparebank 1, ATG, Haugesund Teater og Opel Ampera fra Åkra Bil. Yes, ingen tvil, vi er på Åkra i dag i den splitter nye idrettshallen på Vestgarmøy. Her skal de åpne offisielt på lørdag, og disse unge damene bak meg her, de skal spille showkamp. Velkommen til Idrettsglede! Det er sånn når geniljebukser er så klukte. Hva synes du om den? Gjør vi en god tag? Hva sier du, Karina? Skal du bruke den? Ja, jeg synes den var fin. Jeg hadde brett den litt opp og klutt litt her. Men det er nesten som passte seg. Men nå kom dotteren min kom inn andre og kjørste. Men det ble ikke god tag, den. Du, jeg skal ikke være frekke her, men jeg ser jo at det er litt forskjellige generasjoner her. Ja, er det to forskjellige årganger av damelag på Åkra, dette? Det er det. Ja, du er den yngste, selvsagt. Ja, jeg er den. Jeg er bare konfirmanten her, jeg. Hvor tid begynte du å spille håndball på Åkra, da? Da jeg var 12 år, da var det vel i 72. Hva fasiliteter hadde dere da? Hvor trente dere igjen, og hvor spilte dere kamper? Og... Nei, vi trente i gymsaler og litt ut på asfalt, og spilte kampene i Haraldshall. Dere måtte spille kampene på bortebane, alltid på seg? Ja, alltid på bortebane. Hvor spent er dere nå? Jeg forstod det sånn at det var bare et par av dere som hadde faktisk vært her ute og sitt. Hvor spent er du på hvordan dette ser ut i forhold til den gamle hallen på Åkra? Nei, det er jo noe helt nytt, helt fantastisk. Og heldige unger som vekser opp, de får en annen hverdag enn oss. Hvordan var det i den gamle hallen der? Var det mer knove og i det hele tatt? Ja, i hvert fall kaldt om vinteren. Det var kaldt, ja. Jeg har drygt om at det er varmere her. Ja. Her svetter de. De klager at de svetter inne, men jeg sier de må tida stilt, for de vet ikke hvordan det har vært. Jeg er litt nervøs når jeg er i damegarderoben, men har alle kledd seg her nå? Er vi klar, eller? Råklar, er vi ikke det? Forresten, er det keeperdrakt dette, eller? Ja, det var litt dårlig stell. Jeg har hevet keeperklinet for lenge siden. Så har jeg vært i kjelleren og lånt litt av sønnen min og lappet litt i sammen. Så. Ja, du kom ikke til å fryse denne her i hvert fall. Nei, det var før det. Jeg må vel si hva han har meg, tror jeg, når han kom ut. Hvor spent er du nå på å se hvordan det ser ut? Nei, det skal bli kjekt. Ja. Veldig kjekt å se. Skal han bare gå inn rett og slett? Tror du det? Ja, det går bra. Kom igjen. Shit! Det er bra! Hva tenker du når du ser dette her, når du tenker på hva du har vant til med før? Det er kjempeflott. Det er helt fantastisk. Du vurderer comeback nå? Ja, selvsagt. Hvordan er det å treffe de gamle lagvennene igjen? Har dere trent de siste 10 årene, eller? Nei, ikke. Ja, vi har vært litt samling med Halore Cup og sånt. Ja. På Åkra, by Åkra laget. Så jeg har bare vært tilskuere. Du får vise hva dere duger til her da. Har ikke glemt alt? Neida, det er vel så sykler, tenker jeg. Er det gamle idrettsskader som må teipes, eller? Det er litt psoriasis. Så jeg må bare passe på at huden ikke ferer med klister. Jeg har hatt klister på neven på aldri den tid. Og da ryker skinnet. Du, litt av konseptet på lørdag er jo at dere skal møte dagens damelag på Åkra. Er dere like spreke, så de sånn at dere har sjanse å slå dem igjen? Ja, det er i hvert fall noen, så jeg vet det er ganske spreke. Så alt er mulig. Og vinnerinstinktet er like sterkt ennå? Så erfaring. Mm. Det blir bra. Ole, du står jo akkurat i glansdagene. Ja, ikke sant, jeg synes det. Jeg er litt uten form, men håndballform. Men det er vel sånn når du har reddet noen skudd opp igjen i årene, du glemmer ikke det? Nei, da, du gjør ikke det, men på en måte du er ikke den der håndballformen som du var i, så du trenger å komme litt i gang. Så. Du får litt pulsøring. Ja, du gjør det ikke verre med disse øvelsene. Trener litt, men ikke akkurat håndball lenger. Ja!
Anette, nå har du testet den nye hallen i 3 minutter. Hva er første inntrykket ditt? Det er helt fantastisk, og jeg har faktisk ikke vært inn igjen før jeg kom inn igjen. Så det var kjempefint, stort og lyst og fint og varmt. Så det er store forskjell i forhold til hva det var der vi kom ifra. Det var litt mer sånn grønn-gul-skjær i denne gamle hallen. Her var det mer blått. Det er uvant, synes jeg. Akkurat jeg ble litt svimmel av å holde på å springe her når vi er vant med den gul-grønne fargen der borte. Det dere også var vant med i den gamle hallen, det var jo å ha publikum helt innpå seg på gulvet. Hvordan var det i forhold til hvordan det blir her? Jeg tror det blir forskjell, men det som var, vi synes jo det var kjekt. Og det var jo ikke så mange andre heller det var i når vi var rundt og spilte. Så for våre sted så var det bare positivt. Dere snofflet jo omtrent i ungerne på siden av det. Ja, vet du, hvis det var noen som ikke passet så godt på, så var det jo det. Så det kunne være litt irriterende hvis det var sånn jevne kamp og du hadde en målsjans siden og kom litt opp på sidelinje. Men alt i alt så synes jeg det var kjekt. Hvordan er det å treffe gamle lagvenner igjen her etter åravis med å, jeg skal ikke si, ligge på sofaen, men gjøre andre ting enn håndball? Det er jo, vi sier jo det med det samme. Jeg skulle ønske meg deg en trening i vek også. Det er knallkjekt. Like kjekt hver gang. Vi kan jo gjøre noe med det. Ja, kanskje det. Vi får se om vi får halv tid. Er vi klar? Ja! Ja, det er godt. Det er gamle da, mot de unge. Ja! Kan sprenge hjertestarter her med det, dere. Så klarer det. Det er riktig hjertestarter. Ja, det er klart. Det er ungen. Alice, da du begynte å spille håndball tilbake i 76, var det klister og sånt også? Eller? Ja, det var, men ikke i de mengdene, så bruker jeg noe ikke vente med dette. Jeg føler han henger i lufta. Hvor imponert er du av det vi ser rundt oss her? Fantastisk, helt fantastisk. Ja, det er det. Her kan det bli en comeback, rett og slett. Ja, ja da. Når jeg synes det ikke var så galt enn andre henne heller, men jeg synes nå når jeg ser, så er det ikke sprekt. Ja. Nå har vi samlet 4 jenter her, så det er en litt sånn spesiell historie bak. Men først, har du ikke noen egen kallenavn over denne gjengen her? Ja, vi er våres generasjon. Det er Okra-juvelene. Vi reiser på veteranene, så vi skal til Bergen i oktober. Juvelene, ja. Ja, det er litt eldre. Hva kalles deg du da? Potese-gjengen. Ja. Jeg tror ikke vi hadde noen navn i den tiden. Men her har vi altså datter, mor. Og mor, datter, ikke sant det? Var det et press for deg siden mammen spilte håndball at du skulle hjemme spille håndball, jo ikke fotball? Ja, det var vel egentlig ikke et press, det var bare noe som var selvsagt. Vi bodde i hall, det var liksom vårt andre hjem. Så vi gikk litt på selvstyr i hall når det var kamp. Når mamma spilte kamp, da føkte du rundt og høyt og lavt? Ja, vi gjorde egentlig det, og så var det sånne gamle 3 benker da, til tribuner, og så... Dette jeg der for en gang og slo meg skikkelig bak i her, husker jeg. Og da var det ikke noe trøst å få, for hun var og spilte kamp, så da ble jeg sendt til Sveinald. Da var det han, så. Treneren som måtte ta av deg. Ja. Hvor ivrig var Gunn-Lise da, når hun var yngre? Nei, vi har jo hatt håndball på Skjevå i familien vår. Ja, for hun var gift med Geirmund Lund, ikke sant? Den gamle treneren. Ja, stemmer det. Så hun begynte å se på håndball fra hun var 3-4 år, tror jeg. Hun så ikke på barneteve, men hun så på håndballkamper. Ja. Er det på dette? Ja, det var Norge-Sør-Korea i 93, tror jeg det var. Ja. Så lå de under, de lå under i hvert fall til pause, så jeg spolte alltid da, når det var ca. 20 minutter igjen, for da begynte de å ta det igjen. Så til slutt så var jo denne kassetten så dårlig, så det skurret jo skikkelig. Så det var hver dag jeg kom inn på skolen, så sette jeg den på. Hvor mye gleder dere nå til lørdag? Jeg er litt nervøs. Ikke for noe resultat med om kroppen holder, at vi ikke havner på legevakten. Ja. Hallo! Hallo dere, vi står for et samlet lag om å få laget med dere i angrep. Ja, Ståle, hva synes du om disse her veteranedamene? De holder koken ennå. Ja, de er flinke. De går jo under juvelene, vet du, i Okra, de her gjengen her. Ja. Ja. Og dere har vel vært trenere for damelaget, begge to, eller ikke det? Jo, det stemmer det. Ikke samtidig, men vi har begge hatt noen økter og trent disse.
Hva løft blir denne nye hallen for Åkra håndballen, Ståle? Dette er noe helt annet enn hva dere var vant med. Ja, vi er jo vant med noen boblehaller og noe greier, så det er en stor opptur dette her. For å håpe vi får voldsomme ungdommer nå, at de tar seg opp og ser denne fasiliteten de får her. Disse damene her skal altså spille showkamp mot dagens damelag på Åkra på lørdag under åpningen. Dere skal spille mot herrelaget akkurat på samme måten. Dere er veteraner, dere også. Ja. Holder dere koken sånn treningsmessig, dere? Ja, vi trener litt i skjul i hvert fall. Så vi skal nok finne på noe løye, skulle du se. Ja, underholdende. Ja, apropos underholdende, fortell hva som er liksom det store konseptet under begge disse to kampene på lørdag. Nei, det er jo for å gjøre det litt mer underholdende, så er det leid inn noen sånn strømbånd som vi skal spille med. Og der har vi valgt å gå ut og auksjonere ut spillerne, så de som skal ha strømbånd på seg, de kan du kjøpe, så du får styre strømmen på dem. Så publikum kan kjøpe seg hvilken spiller og sitte her på tribunen og gi dem støt underveis? Ja, stemmer. Så det er, der er det min Facebook-tråd på Åkra idrettslag, så du kan gå inn og så kan du gi bud inntil fredag kveld. Og pengene, folk betaler jo tusenvis her, det går til møteplassen i Kopparvik. Det stemmer. Vi synes det var litt viktig å støtte opp om møteplassen, som er en fantastisk plass for ungdom i nærmiljøet. Men det er jo litt dumt om dette, å gjøre dere mer klønnet enn nødvendig, liksom. Dere får støt underveis når dere spiller her. Ja, da vi kommer dårlig ut av dette her med. Jeg har en god time som er litt sure for at han har lyst til å trykke på den knappen, men han skal spille selv. Marit, hva var det som skjedde? Du fikk ikke en smell her? Uff, ja. Hove, vilvis mer, eller hva kroppen tåler. Så jeg skulle prøve å ta en skuddfinte, og så vreie kne i deg, så jeg har fått en strekk bak i kne. Du ryker liksom denne store kampen på lørdag nå? Ja, kan jeg da se sånt ut. Var det mangel på liksom grunntrening da, at du fikk denne smellene? Det kan du trykke seg. Helt sikker. Jeg har ikke trent så mye de siste 10 årene. Meget stødig i mål her, Olav, altså. Hva har forandret seg mest fra når dere begynte å spille håndball? Nei, det er jo et samhold nå, men før når vi reiste på tur her, så var det en quiz i bussen. Plutselig gikk det over til at alle satt med en laptop og headset og så en serie eller et eller annet. Så det er jo, og samme gjelder egentlig garderobekulturen, har dødd litt ut. Ja, alle dusjer hjemme nå, vel? Ja, det er litt sånt. Jeg håper vi får det tilbake nå. Vi har fått flotte garderober her, og det er litt strengt om at du skal kle av deg i garderoben og ikke med utesko inne, så jeg håper det gjør at vi får tilbake garderobekulturen. Ja. Du, nå er jeg litt sånn inspirert av EM og sånt og sitt på det de siste vekene. Ikke bare for å være frekk, Ståle, men dere ser ikke helt ut som skikkelige håndballspillere nå, synes jeg. Vi har litt å gå på det, for å si det sånn. Når du ser på EM nå, så er de 100 kilo og 90 høye, og vi er vel ikke akkurat i den kaliberen der. Vi er vel gjerne 100 kilo, men. Hvor mange år siden er det du gir deg egentlig? 1800-tallet. Er det ikke spøk? Jeg trenger ikke heisekran for å komme meg opp. Må du passe på, så ikke sitter han seg igjen på gulvet der nå. Jeg blir varende her i dag, tror jeg. Jeg tror ikke jeg skal reise meg. Dette er ikke for toppalpinister. Jeg blir imponert nå. Jeg ser dere her. Dere sparer ikke hverandre i taklingene. Neida, det er all in. Uansett hva nivå vi er på nå, så står ikke på det. Du, disse to karene på tribunen her fortalte om at dere kommer til å få sånn strømsjokk under kampen. Hvordan ser du frem til det? Jeg gruer meg veldig, ja.
Jeg er redd for å bli skadet. Er det så vondt da? Jeg vet ikke, jeg vil se på huskestuen jeg, når de får støy, så de hyler jo. Det har vært i et par fødseler og sånt, ikke? Jeg har det da, så kanskje jeg klarer noe fint da. Hvordan går dette når dere spiller mot disse ungjentene på lørdag? Jeg regner med å ta dem på kondisen. Idrettsglede presenteres av Scandic Maritim, Sparebank 1, ÅTG, Haugesund Teater og Opel Ampera fra Åkra Bil.